Kasper Stalås drømmer kanskje om å bli en popstjerne. Jeg tror ikke det holder. Stalås farlig. Ja, han kommer nå sakte men sikkert. Det dødt løp dette her med franskmannen. Ja, en halv meter foran. Sjo tar det, gjør han ikke da. Og jeg skal ikke si det. Fotofinish. Fransk. Kasper Stalås, en andre plass og et durabelig oppgjør. Du fornøyd med det her? Ja, veldig fornøyd. Jeg litt sur å bli slått av en franskmann, men han vanvittig rass. Veldig fornøyd. Kasper Stalås skal prøve å følge opp fra Blinkfestivalen, og det blir andre plass. Og trenger han en kjempemulighet til å ta seieren her. Ja, og Petter er forbi Emil Iversen. Nå kommer nå Petter på ytteren her. Og angriper Pål Trondheim fortsatt først. Han kommer Kasper Stalås ned her. Han er superrask han også, men nå kommer Nordtug som staker. Og nå det tre mann nesten side om side her. Ja, Trondheim i diagonal, og Nordtug i staker. Og det tok ikke Petter klare det. Det blir Trondheim. Det ble litt av en finale, men det er Kasper Stalås som tar dette, ser du til. Han har krefter av han. Lille Kasper, han lurer de andre her. Ja, kjør på nå. Nei, det blir tett. Det blir tøffe dueller og høy fart, så vi bare kline på. Petter ligger vel noen centimeter foran. Det fire mann, og så det vel en av ungutta som kommer først. Ja. Stalås har vært veldig god på sommerkonkurransen hittil. Ja, men nå får rutine nå i å gå. Vi har med seg Evin Nordtug på andre. Det dobbelt Nordtug her. Ja, og så må du dytte litt på hverandre. Det gikk bra. Det ble en liten uttersving på Evin. Og så det skikkelig fart da. Og Kasper Stalås har kommet veldig på pløppet før. Og hus for ullers i Stalås. Ja, gitt seg Petter. Nå en meter eller to bak. Det Kasper som tar dette her. Kasper Stalås med nummer 5,40. Ja, gjør det. Kontrollerer i mål. Utrolig kjapt på slutten, Kasper Stalås. Jeg har merket hvor god fart Stalås fikk ut av svingen der. Hvordan det å vinne her og slå sterke navn som Nordtug, for eksempel? Nei, det jævlig gøy moro. Det skikkelig trøkk og bra publikum og god stemning. Og, ja, helt herlig. Vi har det støktene. Her står Kasper Stalås, som virkelig var god i sommer. Får vi se om han klarer det samme på glidende ski. Kommer dit! Ja, nå ser han mye krefter. Ja. Han kommer seg. Han staker seg nærmest om på tredje plass. Han gikk hirer raskt. Og kommer han. Skal vi for Andersen. Ingen gikk raskere på rulleski i sommer enn Kasper Stalås. Nå han oppe på andre. Tiden som gjelder for tredje mann her. Det tror jeg ikke går. Kasper Klæbo, meget imponerende. Også Stalås viser egenskaper som spennende. Faktisk det de to unge favoritter som slår til her. Kasper Stalås som har forbedret utholdene. Nordtug også til finalen på tid, og der får vi også Kasper Stalås. Bra Kasper Stalås å kjempe så høyt oppe som han gjør her. Kjemper topp fire her. Ja, han sa det jo litt på forhånd også. Bak til å slå Bjørn André Åslund da på og klubbkameraten.